Det begynte med at jeg drømte så mange rare drømmer. Jeg drømte om et dyr, et stort dyr jeg ikke kunne se, som levde der det var høye fjell, slike som trollfjellene. Mange sa at det spøkte i dette øde landskapet, og fortalte nifse historier om alt som hadde skjedd der oppe. I gamle dager bodde det folk der på setrene, men nå kom det sjelden menneske dit. Bare en og annen jeger om høsten, på jakt etter hjort og rype. I drømmene så jeg dyret streife omkring. Et stort, mørkt dyr. Jeg hadde hørt om villhester. Og jeg var redd. Rett nedenfor fjellet ligger Bratli, der jeg bor. Det er en pappa som driver gården, og han jobber masse, men jeg er alltid like blide. Jeg heter Ragnhild, og jeg treffes godt med alle dyra på gårde. Mamma jobber på sykehjemmet nede i bygda. Mamma og pappa er kjempekjekke. Det er bare det at de maser så mye. Jeg tror at det er en liten unge som ikke klarer noe som helst selv. Tvers over tunet bor hun bestemor. Hun har bodd på gårde hele livet sitt, og kan og vet utrolig mye. Hun er skikkelig grei, og maser aldri slik som når mamma og pappa. Det var rett før høstferien det begynte. Det som skulle vært så innmari skummelt. Ha det bra, så må du helse så mye til onkel Alfred. Og mamma og pappa skulle fare på sungerstevne, og jeg og bestemor skulle være alene. Mamma og pappa mente at det var best at jeg sov i huset til henne bestemor. Men jeg ville ligge alene. Det eneste jeg var redd for, det var torevær.
jenta mi. Så. Skolebussen snudde opp med oss, og jeg var førstemann på. Da fikk jeg meg en morgenprat med noen Bernhard bussjåfør. Og Bernhard kunne mye. God morgen, Ragnhild. God morgen, Bernhard. Det var en ting han ikke kunne. Og det var å kjøre buss. Bernhard visste om det meste som hadde skjedd i bygda. Jeg var sikker på at han hadde hørt om villhesten. Og villhesten, ja. Den tror jeg aldri du får se, jenta mi. Hvorfor ikke det? Fordi den ikke finnes. Historia om villhesten, det er bare skrøne som noen har funnet på. Finns ikke den? Nei, det... Den gjør ikke det. Ja, du tror vel ikke på spøkelse, Ragnhild? Han Rune var den tøffeste i klassen. I alle fall trodde han det selv. Men han Bernhard var tøffere. Geir satt seg alltid i landet av Runa og prøvde å være like tøff som han. Begge spilte fotball. Jeg trodde at jeg skulle vært proffa i England eller noe sånt. Jeg klarte ikke å glemme det jeg hadde sett om etter. Det måtte ha vært en hest. Sa noe om Bernhard sa. På ridesenteret hadde de mange hester. Han som eide dem ble kallet for Tormod Hestekar. Jeg hadde alltid syntes at han var litt skummel. Jørgen var ikke så bråket som de andre guttene. Han bodde i land med mor og lillesøsteren sin. Jørgen var den eneste av guttene de gikk an å prate skikkelig med. Spruta jeg på deg, Jørgen? Nei da. Jeg fortalte noe Jørgen hva jeg hadde sett om natta, og Jørgen trodde på meg, heldigvis. De andre begynte å lytte deg også. Så måtte jeg fortelle alt sammen om igjen, så alle skulle få høre. Så lynte det og smalt av torden, så var det hester. Du lyger! Det finnes ikke noe vild hest! Men livet er det bare for det du torde nå! Jeg så noe! Så hører jeg et fryktelig vrins! Vi hadde fått ny lærer. Hun heter frøken Judith Skorpås og kom langere sørifra. Hun visste ikke noe om hverken folk eller dyr på våre kanter. Ja, hva skal dere gjøre i ferien? Er det noen som har noen spesielle planer? Vi skal på jakt. På jakt? Du, hvor da? Oppe i fjellet. Hvordan popper de andre karrene? Jeg er med! Det er så morsomt. Ja, jentene da? Hva slags planer har dere? Jeg skal reise til fotball. Vi skal slå Svartedalen 10-0. Det holder! Ja. Det er fint, dere.
da skal jeg fortelle dere noe morsomt. Vi skal få en ny pike i klassen. Ja, hun heter Mona, og hun kommer fra Oslo. Nei, nå må dere være litt snille. Og så må dere ta dere godt av henne når hun kommer. Ja, hun føler seg jo kanskje litt utenfor, sånn til å begynne med. Jørgen hadde fast jobb etter skolen. Da måtte han til dagmammaen og hente lillesøsteren sin. Hva har du tenkt i da? Hei, Mjøl. Hva er det da? Du sitter bare hjemme på funget til mora dere. Ikke ser på skytinga. Ikke går på jakt. Og ikke går på fotballkamp. Hvorfor får den død? Pyse! Små sporven gikk på trynet, tippa rundt og rapa seg fra lalalalala. Lalalalala. Jeg sitter så mye tid. Litt mat å ete, og ikke frause helst, så vil vel han klare seg. I mange år? Jeg ville i hvert fall ikke spørre når mamma og pappa ville hesten, for jeg kom bare til å lete meg. Men min bestemor kunne jeg alltid prate med. Har du hørt historien om villheste? Villheste? Ja. Jeg har hørt mange historier og skrøn om den, skal jeg si det. Della? Ja, det er noe stadig å snakke om hester, skjønner du, så har rømt og streifet omkring oppe i fjellet alene. Men det er ikke mye jeg tror på. Det er en jenta som kommer på besøk. Så må du roa deg ned litt da, he? Jeg skal helse fra min bestemor. Ja. Takk skal du ha. Vi snakket om villhesten. Villhesten? Og bestemor sa du visste noe om den. Hun sa du visste hva det kom fra. Du, hvis du skal ha den hesten, så må du oppføre deg ordentlig, ikke sant? Det er bare du som... Du er så hysterisk. Mona. Egentlig ville jeg ikke flytte ut engang. Hallo! Er det noen her?
God dag, det Hellstrøm. Vi skal kjøpe en hest. Ja, min datter så glad i å ri. Når vi først måtte flytte helt opp hit, så har jeg lovet henne en hest, ikke sant, mamma? Så... Ja, har du noen spreke hingster til salg? Men har du denne her, da? Ja. Du får se på du, Mona. Det du som kan dette. Nei, den for gammel. Jaha. Ikke noe tess? Nei. Ja, men har noen der ute også. Ja vel. Vi henter deg om en time. Og da må du ha bestemt deg. Folk. Med byjenter kunne ride, det var ikke det tvil om. Kanskje jeg også kunne vært så flink en gang. Det går mange historier om villhester. Men finnes det en villhest nå? Det er ikke godt å si det. Men noen år siden så var det på Svastedalen, oppe på Hisier, du vet. Var en hest, en fin liten hest. Han hadde hvite øyne. Hvite djevelaugo, som de kaller det. Denne hesten, han var så sky og skvetten. Han var redd alt. Han var redd folk, han var redd biler. Ja, unga var noe grei mot ungen. Hesten, han var så nervøs, han at de kunne ikke bruke han til noen ting. Så de bestemte seg for at de skulle sende han på slakteriet. Men da de skulle ha noe på slakthusbilen, så var han helt frossig. Han var helt galen. Han spende og slo. Til slutt så sleit han seg. Da strøk han rett i fjells. Det var som om hesten skjønner hva som skulle hende. Siden har ingen sett han. Aldri? Ha, ha, ha. Jeg kjøper den hesten, jeg. Ja. Hva heter den forresten? Hviteprins. Hviteprins? Tror du virkelig på det tøy som den ville hesten? Jeg vet ikke. Er du helt dum, eller? Alle som skulle være med på jakta måtte ta skyteprøve. Faren til Rune og faren til Geir var gode til å skyte. Og guttene håpet på å få skyte deg også. Disse to karene her skal de også skyte. Skal prøve skott. Ja, ett skott da. Yes! Rune var så vanlig tøffest. Geir var nok ikke fullt så ivrig da. Men begge måtte vise seg litt nå, så de skulle få være med på jakta. Sånn, så heller du rundt der. Fast rundt der. Setter den godt bak i skuldra di. Nå holder du beint.
Og tenk på at det er en stor...